Tenk at du kom tilbake igjen. Det var jo et par meter snø her. Hva? Jeg hadde ikke trodd at du kom den igjen. Nei. Og så mange som ville passe den da. Ja. Jeg begynte å få angst, ja. Han er veldig grei å få med å gjøre. Kjempegrei å få med å gjøre. Så han får bytt. Du har kraft i mitt hår bak i hjernen. Ja, han får bak på rumpa, ja. Jeg må jo sette på noe kaffe. Ja, gjør det. Ikke slipp ut de andre enda. Nei.